Noriatis hjärta. Noriaki är född på Hokkaido-matta, gul och svart. Där hoppkanten slutar, begynner Noriaki. Riskorn för riskorn tättnar himmelen runt Noriaki. Hörde du Noriaki som falt? Første snøfall. Himmelen blomstrer. Noriaki våkner. Sommernatt i Sapporo. Noriaki drømmer om vinter i Kongen. Noriaki og skyggen av Noriaki møtes i nedslaget. Kort dag, kjølig blå, en strofe bærer Noriaki til seier. Kirkeklokka i Vikersund ringer for Noriaki. Snøfnugg for snøfnugg klatrer Noriaki opp i meg. Noriaki var her mens vi sov. Han vekket oss ikke. Bokfink. Høstløv. Ja, bokløv. Små nummer Noriaki.
Kom nærmere, roper Noriaki til K-punktet. Sakopane, Noriaki og en kjøttmeis på bomben. Noriaki letter, skypene gnistrer mot himmelmørket. På hoppeplass syvende dag våkner Noriaki. Nord, sør, øst, vest, i midten svever Noriaki. Noriaki utspent. Et klesplagg til tørk. Blaffrer i vinden. Hoppkanten finnes ikke. Hopp, Noriaki. Jeg poet, så når jeg ikke skiflykker. Min første reise til Hokkaido-øya, når jeg ikke fra, gjorde jeg det var 7 år. Det samme året når jeg ikke gjorde sitt første 7 år. Jeg reiste alene. Ingen visste at jeg var der. Ingen merket at jeg var borte. Hele reisen foregikk på guttrommet. Siden den gang var jeg gjest av øya med hjemme mellom. Jeg vender alltid tilbake. Jeg har reist over hele øya. Sett vulkanfjellene og fuglelivet på kysten. For 10 år siden besøkte jeg Shimokawa for første gang. Tettstedet ligger nordøst på øya og har i underkant av 4000 innbyggere. På mitt andre besøk i Shimo fikk jeg 3 kilos kirsebær rett i samme ruperla. Noriaki hadde tvunnet fluen jeg fanget henne. Det tok en halv time å ha det fisken i gang. Shimo har en hang til å fostre spenstige, fjælete mennesker.
Her altså Noriaki født. Og jeg født på samme breddegrad som Noriaki, men på den andre siden av jorden. Under den årlige Mikoshi-paraden bæres kreftdrager gjennom Shimos gater for å drive onde ånder ut av tettstedet. Mine onde ånder drives også ut. Hvert år reiser jeg fra stedet for meg rensa, lettere, lysere, befritt. Med Shimokawa som kraftsentrum har Hokkaido beveget sine jordplater, krøpet over de sibirske slettene, over de finske sjøene, over Østersjøen og Verden og helt hit. Hokkaido har flommet inn i rommet mitt og fylt det med veier, vulkaner, kystlinjer, fugler, dyr, snø, kaféer og stillfarne skihoppere. Øya er blitt en del av meg. Jeg har blitt en av øyens beboere. Under jordskjelvene forsvinner folk, under jorda og øya virker med ett forlatt. Før jordskjelvene kommer ensomheten, sorgen. Folk holder seg inndørs, mister besinnelsen, er ikke annet enn sjeldne gløtt av forskremte ansikt gjennom gardinsprekken. Men når våren kommer, og kirsebærtrærne knopper snøhvite blomster, får menneskene pusten tilbake, sykkelhjulene begynner å spinne igjen. Forelskelsen er skyttet til himmelen, så enskilde guttunger står til knes i elva og smiler hemmelige smil. Noriaki har flyttet herfra for lenge siden, men i likhet med meg selv vender han alltid tilbake. Noen ganger bærer jeg Noriakis ansikt som en maske, andre ganger er det han som bærer mitt. Noriaki er skiflyger, jeg er poet, jeg skriver i Noriakis ord, Noriaki svever i mine. Begge forsøker å finne sats på mitt. Punkt i språket, punktet på hoppkanten, punktet i lufta, punktet som gir oss det lengste svevet.